Hej! Idag så tänkte jag att jag faktiskt skulle ha en Q&A-vlogg. För att den videon har kommit brått på och jag må laga den. Make some little breakfast. Jag ska snart på träning klockan 8:30 nu. Då har jag makrell i tomat. Viktigt att få i sig omega 3. Ska jag till Tønsberg idag för en liten timme. Jag måste räcka väldigt mycket idag. Jag ska den timmen klockan 2 i Tønsberg, så ska jag då träna, ska jag chappa mig hem efter träning och så ska jag vurdere, ska jag bara köra till träning. Nej, det gör jag inte. Ja, och så prövar jag duscha håret och sånt där, men det tror jag får inte räcker. Det tar en evighet. Tjong tjong. Då har jag min frukost här. Eller bitteliten frokost. Jag bara jag märker att träningsöknen blir mycket bättre hvis jag spiser något först. Mm. Och så bara glas vatten. Dricker ju inte kaffe nu för jag har med pre-workout, så då är det nödvändigt, tänker jag. Så jag har tagit screenshot av några frågor här. Tänkte svara på i den videon här. Rätt på det gudstöv. Ångrar du på någon du har ligget med? Nej. Men jag kan säga sån, jag ångrar inte på att ligga med någon, men det är många jag inte vill ligga med nu eller gjort. Alltså ligga med på nytt eller alltså bara valt att ligga med nu. För man finner som regel ut av vem som är oerhört hos och efter man ligger med dem. Det är många som har behandlat mig som dritt. Alltså jag vill inte varit förutom dem, men alltså hade jag valt någon så hade jag inte ligga med de för fem för att höra på nytt. Ja, bara sånt. Så ändrar man det smak. Jag har inte kallat mig äcklig som spiser makrell i tomat, men jag syns, håller du på med någon? Dummeste jeg har hørt, faktisk. Nei, det gjør jeg absolutt ikke. Kjærlighetslivet mitt har ikke forandret seg fra jeg flyttet fra Tønsberg, altså det har akkurat ligget dødt. Og jeg tror ikke det har noe med hvor jeg flytter hjem, det bare er det at jeg tror ikke jeg er klar, altså, fordi ingen interesserer meg så mye at jeg har lyst til å utvikle noe med noen. Altså, nei. Men mange ganger jeg blir så irritert, jeg blir sånn, jeg vet ikke, altså, det er så mye triggere og traumer med gutter at jeg hater å bli pushet på det. Det er liksom, du kan ikke pushe meg med gutter, fordi det kommer til å klikke for meg. Jeg kommer til å bli forbannet på det, liksom. Så nei, jeg holder ikke på med noen. Jeg tror det kommer til å ta en lang tid før jeg gjør det. Jeg er kjempekresen, ikke fordi at jeg har liksom den høye standarden fordi ditt og natten, fordi jeg tror at jeg fortjener det beste, og jeg trenger bare bla bla bla. Det er på grunn av ting jeg har opplevd tidligere som bare har gjort at jeg ikke tar alt jeg kommer over på en måte. Har du hatt det vanskelig i livet ditt? Jeg tror alle liv er fylt med mye vanskelige ting. Det har vært veldig mye vanskelig, ja. Men hvis ikke jeg hadde gått gjennom de tingene, så hadde jeg ikke vært den personen som sitter her i den leiligheten her nå og filmer med dette kamera. Altså, alt er for en grunn. Jeg er takknemlig på en måte for alt det møkka helvete som har skjedd med meg, fordi da har jeg mulighet til å bli sterkere av det og lære av det og bare live life, liksom. Men da kommer jeg sterkere ut av det, bli et bedre menneske, lære mer om seg selv. Altså, om jeg ikke hadde opplevd en vanskelig ting i mitt liv, og plutselig så hadde jeg fått meg kjæreste, og så hadde han slått opp på meg. Jeg hadde jo ikke visst hvordan jeg skulle takle det, eller hvordan miste en venninne, altså. Man vet jo ikke hvordan man takler ting før man har gjort det og lært av det før. Det kjenner meg selv bedre, jeg vet mine tryggere, jeg vet hvordan jeg skal på en måte håndtere et angstanfall bedre enn jeg gjorde. Så det er mye forskjellig man lærer. Hvis du skulle hatt et nytt dyr, hva ville det vært? Ikke sikkert. Jeg er en litt juicy jente. Hvilken TikTok-kjendis liker du minst, eller altså hvilken TikToker jeg liker minst da? Vet ikke, jeg har ikke noe imot noen, altså det er ingen jeg ikke liker, men jeg bare tenker at de TikTokerne som kun er der for the drama og liksom lager liksom masse drama og videoer og skal ta folk på ting, altså kanskje man ikke helt ser seg selv heller og hva man gjør, bare alt som har med å lage drama og kvalme, liker det ikke, da følger jeg deg ikke, og da prøver jeg å få det vekk fra for you-pagen min, for jeg hater drama. Det er det siste jeg vil få inn i livet mitt. Eneste drama jeg kan få inn er Ex on the Beach Reporter. Alt andre, altså jeg gir så faen, liksom. De folkene som beef på TikTok er sånn, ok, what do you want me to do about that? Da var jeg ferdig trent. Jeg trente overkropp. Nå skal jeg dusje, klokka er 11, så jeg har ikke dårlig tid. Men jeg må rekke å dusje håret og dusje alt liksom, og føne håret, det tar
jævlig lang tid med så mye extensions. Jeg kan svare på et spørsmål til. Er du straight? Vet du hva? Altså, hittil så har jeg bare likt gutter. Og kun fått følelser for gutter. Kun blitt seksuelt tiltrukket av gutter. Men jeg er bare 22 år, og jeg sier ikke at jeg er bifil. Fordi det vet jeg ikke. Jeg bare sier at jeg gidder ikke å definere meg som noe hvis det plutselig en dag skulle skjedd noe annet, på en måte. Altså, plutselig en dag så kan det hende at jeg ender opp med en jente, eller ligger med en jente, og så liker jeg det, liksom. Jeg er åpen for å se hva som skjer. Det har ikke vært en jente hittil sånn ordentlig som jeg har hatt lyst til å liksom ligge med, eller et eller annet sånt. Men jeg tenker at hvis det skjer, så skjer det, og det går an å liksom... Jeg gidder ikke å definere meg som noen ting hvis det skulle skjedd noe annet, på en måte. Det er bare det jeg mener, at jeg vet ikke, for jeg har ikke prøvd noe annet, og da vet man liksom ikke heller hva man liker, på en måte. Så hvordan går det med treningen? Det går jækla bra, for å være ærlig. Nå trener jeg jo på Sats på treningssenter, og jeg er jo frelst av CrossFit, så det er jo det jeg har trent siden jeg var. Ja, jeg har trent CrossFit siden jeg var 16-17. Jeg prøvde første gangen jeg var 16. De siste 3 årene så har jeg trent CrossFit fast. Men det går veldig bra. Jeg trener jo med Hanna. Det var veldig digg å ha en partner. Men jeg savner jo CrossFit veldig. Det er liksom sånn, treningssenter er noe helt annet enn CrossFit. Man får ikke samme adrenalinkicken når man har trent, og føler seg liksom, det er ikke lik følelse i det hele tatt, så. Men nå trener jeg, eller prøver jeg på Sats, og så får vi se hvor lenge det varer. Nå må jeg opp i dusjen, for det går gærent her. Sånn, da har jeg fiksa håret mitt. Hvis noen lurer på hva jeg bruker, så er det den her fra Babyliss. Det er Babyliss Pro. Ser sånn her ut, og den bruker jeg bare, den sånn her. Bruker den til å føne håret, sånn at det blir sånn her. Nå tenkte jeg da, og jeg har gjort hudpleierutina mi, men noe jeg alltid gjør hver gang, er å bruke X-Lash. Og det her er et serum som man påfører, selv er jeg jævlig på en måte, men man påfører den over sånn, som en eyeliner, på en måte. Det er veldig mange som spør meg hele tiden sånn, åh, hvordan har du fått så lange vipper? For jeg var jo avhengig av vippe-extensions før. Og nå har jeg brukt X-Lash i et år, og jeg er så fornøyd med resultatet. Nå har jeg ikke bøyd vippene eller noe, men jeg tok et vippeløft for den, synes jeg. Men her kan dere se hvor lange vippene mine har blitt. Og jeg har en rabattkode til dere, og det er Amalie20. Og den gir dere 20% rabatt på nettsiden i 48 timer fra... Jeg bruker X-Lash, altså man skal egentlig bruke det en gang om dagen, så jeg pleier å bruke det på kvelden. Når jeg har tatt, jeg pleier å ta en pause innimellom, sånn annen hver måned så tar jeg en pause i 4 uker, når vippene er på det beste. Nei, jeg bare, åh, det har hjulpet meg så mye med vippene mine. Jeg er så sjukt fornøyd. Jeg har et før- og etterbilde, dette var jo det første jeg tok, men dere kan se det, før jeg brukte X-Lash i det hele tatt, det plotter jeg inn her. Som dere ser så er det ekstremt stor forskjell, og jeg har jo anbefalt også X-Lash til mange av venninne mine, og de elsker det. Det har gitt resultater på alle jeg kjenner. X-Lash er noe dere virkelig burde sjekke ut, og det her er ikke noe jeg sier for at jeg får betalt for det. Jeg har seriøst brukt den siden september, nei, slutten av august, starten av september 2020, og det har virkelig gitt resultater. De har også en X-Brow til bryn. Den her er i vanlig størrelse, den varer i 2 til 3 måneder, og så har jeg også en Pro. Akkurat samme inni, bare at den er større, og den varer fra 5 til 6 måneder. Jeg skal kjøre om, eller jeg burde egentlig gå til bilen nå snart. Jeg tenkte at jeg kunne svare på noen spørsmål til. Hva er de viktigste egenskapene hos en potensiell partner, etter min mening? For det første, lojalitet, at han har omsorg. Jeg er så drittlei de guttene som er sånn, bryr seg ikke en dritt om hvordan du har det, og når du sier at, nei, i dag så har jeg ditten og datten da, så er de sånn, ah, kjipt, eller ah, hvorfor bryr du deg, eller altså, gutter som virkelig på en måte bryr seg, har lyst til å snakke med deg om hvordan du har det. Også at han har veldig bra humor, det er superviktig for meg, fordi jeg merker at hvis jeg ikke viber med noen med humoren, så blir jeg dritkjedelig, og det siste jeg har lyst til er å være nedstemt og kjedelig i et forhold. Har du noen gang blødd gjennom offentlig? Og ja, det har jeg. Jeg blødd gjennom mye på barneskolen. Jeg husker det var en gang jeg hadde på meg lyse gul short, og så skulle vi danse, og da var det en dans hvor man skulle liksom gå ned og skreve litt, og da hadde jeg blødd gjennom. Sånn skjer. Hva tenker du om de negative kommentarene om deg som bodypositivist? Bodypositivity. Jeg tenker at folk har all rett til å ha sin egen mening, men som sagt på Instagram så føler jeg at bodypositivity burde være for alle, for det handler bare om det
det å være positiv til egen kropp, uansett hvordan man ser ut. Og ved å ekskludere en kroppstype, så starter man litt på null igjen, om ikke man tar to skritt tilbake. Og jeg forstår at bevegelsen kommer fra et annet sted, men her er greia. Det kommer ikke bare fra tjukke mennesker å akseptere sin kropp og få de på en måte inn i samfunnet ved at å være litt større ikke er noe negativt. Men det handler ikke bare om det, det handler også om mennesker som har kommet fra kamp, som har, eller krig da, som har mistet bein, brannsår, altså uansett sånne ting man ikke kan noe for. Alle kan vel være med på denne bevegelsen. Jeg forstår at det kommer fra et sted for mange år siden, og det er viktig å huske på hvor det kommer fra, men samfunnet og vi utvikler oss. Alt på en måte utvikler seg og går fremover. Da er det vel ikke noe galt i å inkludere flere. Fordi for meg så forstår ikke jeg greia med at alle kropper kan være med på en bevegelse som handler om å godta sin egen kropp. Det gir liksom null mening for meg om man skal da, og hvem er det som bestemmer hvem som kan være med på det og ikke? Jeg anser meg jo som en body positivity, altså at jeg står for det, for jeg synes at alle kropper skal aksepteres uansett. Grunnen til at jeg på en måte har slengt meg på er fordi at selv om jeg er tynn, så har jo jeg på en måte mine flaws jeg også, på en måte. Uten å si at det er noe negativt, men jeg ser jo ikke på en måte stram og tynn ut hele tiden. Alt handler om posering, og det er mange mennesker som har sendt meg melding og sagt at det har hjulpet dem om jeg bare legger ut et avslappet bilde. Og om noen skal bestemme om jeg ikke kan legge ut et avslappet bilde av meg selv. Det burde ikke være en bevegelse engang, det burde bare være en selvfølge at alle skal aksepteres. Mye å si om det temaet her, men sånn er det. Jeg vet ikke hva jeg skal si, jeg blir bare litt sånn, alle skal ha rett på sin egen mening, og jeg har ikke tenkt å sitte og så vri hodene til de som mener noe annet, absolutt ikke. Hva skjedde med deg å ha mobilflørten? Vet du hva, jeg har fått så mange spørsmål, sånn, snakker du fortsatt med han, dater du han fortsatt? Altså, greia med det var at jeg møtte han første gang på den innspillingen, og det er ikke noe sånn at vi har datet. Det er bare det at vi var på en date, en blind date egentlig, for jeg visste jo ikke hvem han var, og jeg hadde aldri snakket med han før. Vi snakket ikke så, vi ga hverandre snappen til hverandre, og så snappet litt, men for meg så bare føltes ikke ut som at jeg var riktig person for meg. Han har fått seg kjæreste nå, som jeg synes er sykt bra. Jeg kjenner han egentlig ikke i det hele tatt. Selv om han drar på en sånn date, så betyr det ikke at det er noe mellom folk. Det handler bare om å utfordre seg selv. Jeg meldte meg på for å utfordre meg og gå utenfor komfortsonen, fordi gutter og dating for meg er ekstremt vanskelig. Jeg synes bare hele greia er vanskelig. Vi var nok ikke meant to be. Jeg følte liksom ikke den der, han er ved å snakke med, nå må jeg sende en melding, nå må jeg fortelle hva jeg har gjort i dag. Han interesserte meg ikke på kjærlighetsfronten. Men han var en veldig fin fyr, absolutt ikke noe med det å si, men jeg bare følte ikke noe romantisk connection der. Vil du være med, skal vi danse? Altså, hadde jeg blitt spurt, så hadde det jo vært en synd å ikke si ja. Men samtidig så hadde det, altså det er absolutt det skummeleste jeg hadde vært med på, hadde vært skal vi danse. Å fy faen, det hadde vært så skummelt. Men jeg hadde sagt ja. Nå tenker jeg at jeg skal kjøre til Tønsberg. Jeg har lite strøm på kamera også, kjempebra. Og så snakkes vi egentlig bare enten i bilen eller senere. Nå er jeg fremme i Tønsberg. Tenkte jeg bare skulle svare på meldingen til mamma. Tenkte jeg bare skulle svare på noen spørsmål til. Hvor mange ganger har du testet deg for korona? Å fy faen, det er så mange ganger at jeg klarer ikke å telle det engang. Jeg var jo syk i 2 måneder, januar til februar eller noe. Og da hadde jeg et virus, eller en bakterieinfeksjon som heter cytomegalo, som er i familie med herpes, som minner veldig om kyssesyken. Så jeg testet meg et par ganger da, for jeg kunne jo ikke dra til legevakta eller legen før jeg hadde testet meg for korona. Og det var jo også når det var en ny lockdown. Lockdown, tror jeg. Ja, jeg har testet meg et par ganger, kan du si. Bruker du dildo når du onanerer? Vet du hva? Jeg er ikke så fan av å bruke dildo, men womanizer derimot. Womanizer er beste som har blitt oppfunnet, og det mener jeg. Fy søren, jenters nytelse er så viktig, gutter også. Jeg vet at det er sykt mange jenter som sliter med å komme under sex, kommer generelt. Jeg er en av de, og womanizer funker midt i blinken, og jeg har hatt min nå i 3 år, og den skuffer aldri. Hvor lenge siden sist du hadde sex? Det var vel i juli, tror jeg. Jeg tror det. Det er ikke så mye action i mitt liv om da. Kommer det flere produkter fra Icon Beauty? Det kommer et nytt produkt nå i september, så det er bare å følge med. Altså, jeg gleder meg skikkelig til å lansere det. Det er en ting vi trenger skikkelig. Så bare vent og se. Det kommer. Når var sist du hadde kjæreste, eller har du det nå? Jeg har absolutt ikke kjæreste nå. Sist jeg hadde kjæreste var fra 2015 til 2017, så det ble slutt i 2017.
17, så jeg har ikke hatt kjæreste på 4 år, tror jeg. Det er lenge siden, i hvert fall husker jeg ikke engang. Siden du bor i Oslo nå, skjedde noe juicy stuff med boys? Nei. Det var de spørsmålene jeg hadde tenkt å svare på i den videoen her. Jeg håper dere likte den. Det ble en liten sånn Q&A-vlogg. Tusen takk for at dere så på denne videoen, og hvis dere likte den, gjerne gi den en thumbs up, og så husk å abonnere på kanalen. Da blir jeg kjempeglad. Ha det!